Jeg går sånn, det blir litt litt hardt for meg. Det står det. Du må være overmåtelig interessert. Jeg trodde jeg skulle dø når jeg skulle reise først. Gunn, så gjør det i to dager for bare hest. Hei, Merete. Hallo, Ann. Og så kom vi ned, vet du, synes jeg det var helt fantastisk. Men jeg trodde ikke jeg kom til å like det da. Sikkert se på hest i to dager. Hvor synd den var da, for det var jo den tingen. Hei, ja.